Og neste tema her nå, det er en panelsamtale, FN 17 bærekraftsmål som rammeverk for samspill. Så opp på scenen så vil jeg nå ønske velkommen Dag Andresen. Er du her? Du er styreleder i Byggenæringens Landsforening og Andir i Veidekke Entreprenør. Og Hege Skøyen Dillner, du er konserndirektør, HR Bærekraft, Veidekke ASA. Velkommen opp. Og sist, men ikke minst, Frivold, som er forvaltningsdirektør i Avantor. Der er dere, alle tre. Vær så god. En liten applaus. Vi begynner med deg, Hege. Altså, bak deg her så har vi de 17 flotte målene som nå er superkonkrete, og du har jobbet mye med FNs bærekraftsmål. Hvordan har du tenkt i forhold til at disse verdensmålene skulle kunne bli et rammeverk for nettopp Veidekke? For det første vil jeg si at ikke jeg har jobbet med det, vi har jobbet med det. Dere, ja. Og det er jo et samspill, fordi utviklingen skjer jo ved at enten det er lover og regler som driver oss, eller kunden etterspør det, eller vi selv tar en proaktiv posisjon. Og vi startet faktisk med 2-gradersmålet, som er mål nummer 13. Litt stolt av å si at vi faktisk besluttet å drive virksomheten vår i tråd med det før Paris-avtalen ble signert. Vi visste ikke hva det ville konkret bety i aktuelle tiltak, men vi har veldig flinke enheter som er entreprenører. Så det vi sa, vi satte en retning, og så begynte de å jobbe med hva betyr det for oss. Og eiendomsutviklingsaktøren vår, ikke sant, som bygger områder, utvikler tomter og bygger boliger for mennesker, de jobber med andre typer krav, eller stiller krav til entreprenøren som skal bygge det. For å nå reduksjonene i CO2-utslipp, så er det også et samspill og avhengighet mellom de målene. Det nytter ikke å jobbe isolert med det. Vi eier nesten 60 fabrikker, som står for 50% av utslippene, så ved å bytte energibærere over til forstøvet trepellets, som er karbonnøytralt, så får vi voldsom reduksjon. Det ligger på innovasjon og infrastruktur. Nye Veier er en kunde som krever nå 30% i anbudene sine på miljø- og samfunnsansvar, og vi hadde ikke fått Arnkvern Moel hvis vi ikke hadde jobbet tidlig ute her. Da kommer det støyvern med solceller. Og så har man det som da kommer til å snakke mye om, seriøsiteten, byggekompetanse, som grunnlag for innovasjon og vekst. Så vi jobber ikke helt likt, det er ikke de samme tiltakene, og jeg tror det er viktig å omsette dette til konkret forretning, så det ikke blir et sånn teoretisk, sånn fint rammeverk som vi prater om, men vi gjør ting. Og det er altså mulig, ikke sant? Det har jo arbeidet, blant annet i Veidekke, vist. Dag Andresen, for deg så handler også bærekraft om hvordan tiltrekke seg de beste folkene. Hva tenker du på da? Nei, jeg tror byggenæringen er mer enn noen annen næring, folk og mennesker av kjøtt og blod. Altså, vi produserer unike produkter hjemme hos kundene, utendørs, innendørs, over og under bakken. Vi er helt avhengig av hver enkelt persons både kompetanse og motivasjon. Så jeg tror bærekraft, evighetsnæring, alt dette handler først og fremst om kompetanse og motivasjon, og folka der ute. Og jeg tror at skal vi få til alt det vi drømmer om, ikke minst disse 17 målene, så må vi tiltrekke oss de klokeste hodene og flinkeste hendene inn i bransjen vår. Jeg tror det eneste måten å tenke bærekraft på, er også å attrahere at de beste folka begynner hos oss, og at de blir her og utvikler seg stadig vekk. Det er jo sånn alle disse tingene som vi får til rundt miljø og effektivitet og digitalisering og det hele, det handler om kompetente folk som er motiverte. Hele veien i vår næring. Og vi ser jo nå at det skjer jo en revolusjon, tror jeg påstå, rundt digitalisering, rundt miljøtiltak, rundt på prosjektene våre. Og det er ikke, jeg tror ikke minst vi som er mange her i salen som er ledere i vår type næring, vi må ta inn over oss at vi må lede på en helt annen måte enn vi gjorde før. Verden raser av gårde, og vi kan ikke sitte oppe på våre høye, fine kontorer og så tro at vi kan beslutte ting og så rulle ting ut sånn som vi har gjort før. Vi må la det syde og koke og boble der ute, og så må vi lære så fort som fy på tvers av alle prosjektene og folkene våre. Vi må lede på en annen måte, skal vi få til det som skjer om dagen. Det er spennende. Ja, Roy Frivold, du representerer jo byggherren her, også styreleder i Grønn Byggallianse. Og folkene, det er altså du opptatt av, altså kompetansen i forhold til bærekraft.
både folkene og dette med seriøsitet i byggenæringen. Vi representerer en veldig ambisiøs eier og selskap som tidligere har jobbet med både bærekraft og miljøspørsmål og seriøsitet gjennom mange, mange år, og tar veldig ansvar også for bransjeutvikling rundt dette. Nå har dette gått fra idealisme, fra de som startet Grønn Byggallianse og sånn, noen få fremadstormende aktører, til å bli mainstream. Nå har vi alle tatt dette inn over oss. Vi opptatt av folkene. Vi litt bekymret for markedsutviklingen, og vi har hatt mye eksempler på det, hvor vi ser at færre og færre entreprenører har hatt store andeler av egenansatte håndverkere i bedriften. Vi har eksempler på det. Nå har vi hatt store prosjekter hvor vi faktisk ikke har funnet entreprenører som har nok murere typisk i egen regi. Så vi har nødt til å være sammenstilt arbeidsfellesskap og så videre. Og det litt sånn trist utvikling for oss som eier og byggutviklere, som vi håper vil snu oss. En utfordring med stor andel av UER og fremmedarbeidere. Så vi veldig glad for aktører som Veidekke, som også satser på stor grad av lærlinghåndtering og sitter med egen kompetanse i eget hus. Vi tror at menneskene kommer til å være viktige fremover også, kommer til å være de som vinner i bransjen her, som andre bransjer, de som sitter med god kompetanse og gode personell. Det var på en måte Avantor-hatten. Og så har du Grønn Byggallianse-hatten også. Du har jobbet med et av disse veikartene som ble levert inn i forbindelse med arbeidet med regjeringens strategi for grønn konkurransekraft. Og den strategien kom jo sist uke. La regjeringen fram den. Og på hvilken måte kan eiendomsnæringens veikart bidra til grønn konkurransekraft, jo, som også jo integrert på en måte i disse bærekraftsmålene til FN? Veikartet ble overlevert til regjeringen i 2016, utarbeidet av Grønn Byggallianse og Norsk Eiendom, veldig godt bredt forankret i hele bransjen. Fått en formidabel respons fra bransjen og fra myndighetene. Og jeg tror en av grunnene til at man fikk det til, at man har truffet en nerve med måten den beskrevet på. Og dette må jeg si obligatorisk lesning for alle i salen. Hvis dere ikke har lest det veikartet, så kan den fås ved nedlastning på byggalliansen.no eller ved henvendelse til Grønn Byggallianse. Grunnen til at den traff en nerve, tror jeg, det at den en ting skisserer scenariet for hvordan samfunnet i 2050 skal være, men den viser også hvordan veien for å komme dit kan gjøres på en av bransjen, og den tar for seg også strakstiltak både for byggeiere og for det offentlige, som kan gjøres nå. Vi jo sånn, vi nordmenn, at hvis vi har en plan for 2050, så venter vi å ta et skippertak til 2049, hvis vi kan vente, ikke sant? Så det kan man ikke gjøre i den situasjonen vi nå står, så strakstiltakene har vært viktige. Og de tar for seg både gulrot og pisk for myndighetene, og veldig konkret på hvilke tiltak man direkte kan gjøre. Og så tror jeg noe av det som har vært spesielt for bransjens veikart, det at rett etter at det ble lansert, så var det en rekke seriøse byggeiere som sto fram og sa at ja, dette kan vi til og med gå så langt at vi vil signere på og implementere våre forretningsprosesser, og vi kan valideres på det. Og de som har signert nå, de får besøk av Grønn Byggallianse, hvor ledelsen som må faktisk stå til rette for hvordan disse strakstiltakene implementert i forretningsprosesser, inn i miljøstyringssystemer og i strategien til selskapet. Hege, dere jo et selskap med økonomiske muskler, ikke sant? Men mange her oppe, ikke sant? Altså, har ikke de samme musklene, ikke sant? Altså, dere kan jo bytte ut dieseldrevne biler med elbiler, liksom, uten at det liksom, kanskje gir så røde tall. Altså, hvordan også få til dette? Altså, hvordan skal man tenke også liksom, å få til dette i mindre bedrifter, nettopp å integrere disse målene? Det at kunden stiller krav jo vesentlig, fordi vi vil gjøre kunden bedre. Som entreprenør skal vi skal levere de løsningene kunden vil ha. Vi jo også en stor bestiller til underentreprenører, som igjen vil få de samme kravene. Vi store og kan gjøre investeringer, men jeg vil nevne at vi har gjort ganske store investeringer på industrisiden som har en tilbakebetalingstid på 4 år, og hvor vi også da sparer penger. Det med elektrifisering, der har vi Knut Egge som leder maskinavdelingen vår. Han har maskiner for 1 milliard. Og vi har nå en plan for hvordan vi elektrifiserer og går over til fornybar diesel i stedet for vanlig diesel. Et eksempel, han fikk 54 varebiler inn for en måneds tid tilbake. Vi kommer til å ha 100 varebiler på el. De vil da redusere kostnadene på 3 millioner.
å redusere mange 100 tonn med CO2. Det et eksempel på at kortsiktig så kan det også være forretningsmessige gevinster i å elektrifisere. Så har du den langsiktige posisjonen. Når det vi skal ta en posisjon? En proaktiv posisjon, fordi vi tror at kunden og markedet kommer. Og vi skal jo, som Løvenskiold sa, helst ligge litt før, sånn at vi kan levere det kunden vil ha. Men det en vanskelig posisjon å si liksom, hvor tidlig ute, hvor mye skal vi gå inn. Og så, Sanner, så kommer det jo nye regler hele tiden, ikke sant? Som gjør at hvis ikke du gjør det nå, så du kanskje ute av markedet om 10 år. Ikke sant? For kunden vil ikke ha deg lenger. Så jeg har lyst til å nevne ett eksempel til. Studentsamskipnaden i Trondheim. Moholt 50-50, vi har bygget massivtre, mange prosjekter. Men der satte kunden veldig tydelige og strenge krav, og bare valg på mål 12 på materiale, massivtre, 50% reduksjon, cirka bare materialvalg. Men det mest spennende med det prosjektet var jo ikke egentlig materialvalget. Det var hvordan vi bygget det, med høy grad av egenproduksjon og innovasjon, og en måte å jobbe på som ga godt inneklima, inne i bygget med materiale. Det var lavt sykefravær, det var høy trivsel, og vi leverte før tid. Sånn at det et eksempel på en kombinasjon av flere av målene. Og høy grad av involvering mellom underentreprenører, kunder, arkitekt. Ja. Roy, har du en følelse av at næringen nå også begynner å våkne? Altså at man ser at hvis man ikke omstiller seg nå, så kan man nærmest være ute av markedet om 10 år. Altså fordi det også da kommer som sagt mye nye regler fra staten. Altså forbrukere, kunder vil bare etterspørre det som nå klimavennlig og grønt. Man forberedt på dette? Ja, jeg tror man mer enn våknet. Bransjen har virkelig kastet frem på, og det har skjedd en utrolig endring i løpet av veldig, veldig kort tid. Og det veldig gledelig for oss, og for alle de som har vært ambisiøse byggherrer og bestillere. Vi kan være så ambisiøse vi bare vil, men vi helt avhengig av samarbeidspartnerne våre. Bransjen vår veldig spesiell, i den forstand at når vi bygger store prosjekter, så vi veldig små organisasjoner. Det kan være bare én prosjektleder ansatt hos oss som kan drive milliardprosjekt. Vi helt avhengig av å organisere oss opp ved å bruke totalentrepriser, delentrepriser. Det en ting på entreprisesiden, men ellers vi jo avhengig av rådgivere. Vi hyrer jo inn folk, både på prosjektledelse, på RIB og RI og så videre. Og hvis ikke de har med seg de samme verdiene, ambisjonene og ønskemålene som vi selv har, så vil ikke vi kunne levere de resultatene vi ønsker. Så at dette omfavnes av hele kjeden i en byggeprosess utrolig viktig. Ja, hele kjeden, Dag. Litt tilbake til de beste folkene. Ikke sant? For det jo noe med at det hjelper ikke at dette vedtas i styrerommet. Ikke sant? Disse målene. Det må også ned på gulvet og engasjere der. Tenker dere noe rundt sånn rekruttering nå i forhold til hvordan skal dere også få folk som ute i feltet på byggeplassene fra de kommer på jobb til de går, virkelig ha ikke alle 17 målene, men i hvert fall en del av de høyt oppe i hodet? Hvordan tenker dere da? Nei, det å treffe rett på kompetanse det letteste. Det motivasjon og verdiene som det som vi bruker mest tid på andre steder når vi rekrutterer folk, og ikke minst det vi jobber med oss når vi utvikler menneskene våre. Så dette med involvering og eierskap til våre fellesmål helt avgjørende. Så, vi prøver også å jobbe litt annerledes. Vi har nå 240 lærlinger og 100 traineer, og vi rekrutterer mange hele tiden. Nå siste lærlingkampanjen så engasjerte vi Nubwork. Alle har hørt om han, ikke sant? Han en av verdens beste på Minecraft, bygger virtuelt. Og når vi kom hjem til våre barn, så før det sto i avisen, så hadde de spurte oss om Nubwork begynte i Veidekke. Jeg visste ikke hvem mannen var engang, må jeg innrømme. Men tenke annerledes, og nå ungdommen der ute på en litt annen måte, ikke minst gjennom sosiale medier, måten å jobbe på. Da. Men det viktigste jo at vi klarer å utvikle de folka vi har, og at de kompetansemessig, og synes det har spennende oppgaver i å jobbe i vårt system. Da. Så kanskje et bærekraftskurs skulle være like obligatorisk som et sikkerhetskurs? Definitivt. Ja. Men jeg har lyst til å ta meg litt av styrelederhatten i BNL. Da. For en ting jo hva vi jobber med i vår bedrift, da. Men for hele næringen så jeg pleier å si at jeg født pessimist. Så pleier jeg også å legge til at vi pessimister har en fordel. Vi blir sjelden skuffet. Og jeg har vært ekstremt bekymret. Ikke minst de siste 5, 6, 7, 8 årene tilbake rundt dette med utvikling av seriøsitet i bransjen vår og manglende underskog av ungdommer som ønsker å begynne å jobbe i byggenæringen vår. Jeg har sett en veldig positiv trend de siste årene.
men da på de større prosjektene. Ikke minst de politikere og de som bestemmer rammebetingelsene, offentlige byggherrene ikke minst, men også mange av de private store byggherrene, etterspør seriøsitet, etterspør faglært arbeidskraft, antall lærlinger, 2 ledd. Det settes en rekke krav som løfter rekrutteringen og underskogen som er helt avhengig av for å nå ikke minst disse 17 målene der borte. Men jeg har fortsatt en kjempebekymring, og det er hele rotmarkedet. Altså vi bygger om rehabilitering, ombygging, tilbygg er et større marked enn hele anleggsmarkedet i Norge. Så svært er det, dette markedet. Og jeg vil ikke påstå at det er kørt svart, men fortsatt er det en kjempeutfordring for de seriøse mindre bedriftene, også de som tar inn mange lærlinger, og nå opp i konkurransen om i dette kjempedigre markedet. Så det er neste trinn på raketten, tror jeg, at vi må få gjort kraftfulle tiltak helt fra politikerhold og ned til vi er selvfølgelig i BNL, til å få løfta det markedet inn i et seriøst spor. Det er en stor utfordring for bransjen vår. Hege, klokken tikker ned, som du ser foran oss her. Bare helt på slutten. Bærekraft, det koster vel mer? Altså det å få til en utslippsfri byggeplass, fossilfri byggeplass. Altså, eller er det en myte at alt det bærekraftige er mer kostbart? Nei, det, som jeg sier, det er kortsiktig, langsiktig, og det kommer an på. Hvis det stilles som krav. Det som er viktig er jo at det stilles som krav, og da er det en konkurranse mellom alle aktører i bransjen, og konkurrere på like vilkår. Enten det gjelder seriøsitet eller klimautslipp. Så vi har jo det målet som heter samarbeid for å nå målene. Hvordan vi som bransje kan påvirke en utvikling, og også kanskje dele kompetanse. Det er klart, vi er en stor bedrift som kan ta inn mange 100 lærlinger og ha et apparat for å håndtere det. Det kan være mer utfordrende for de små bedriftene. Så det ser vi. Og vi har så vidt startet, ikke sant? Altså dette er i fullt... her går det fort. Ja. Det gjør det. På miljøsiden, men bare en kommentar i forhold til dette med rekruttering. Jeg tror at fremtiden konkurransemessig, både for oss på byggherresiden og på entreprenørsiden, er konkurransen om de riktige og beste ressursene. Og da tror jeg at det er en god markedsføringseffekt også i det, at jeg tror og håper at de seriøse bedriftene er de som tiltrekker seg også de beste hodene. For det er de som vil være stolt av å jobbe der de bor. Det er få som er stolte av å jobbe i en useriøs bedrift. Ja, kom igjen. Vi ser jo på målinger, både i Veidekke i Sverige har gjort en del målinger, og Universum. Vi ser at den faktoren som løfter seg mest hos de unge i forhold til hvilke bedrifter de vil jobbe hos, er de som tar bærekraft inn i forretningen sin. Da fikk du sagt det. Et fint punktum. Tusen takk til panelet at dere ble med her. En liten applaus til dem, så da kan dere gå ned.